Jeg sier i klartekst at du vet at mennesket, sier Jesus, lever ikke av brød alene, men av hvert ord som kommer ut av Guds munn, Bibelen, Guds ord. Hva sier vaktårene? Er Guds ord gitt til deg og meg? Ja. Ja. Men vaktårene sier noe annet. For leser vi i vaktårene, og jeg siterer da bokstavelig hva vaktårene sier. Bibelen er en bok med organisasjonsinstrukser og tilhører den kristne menighet som organisasjon betraktet, ikke enkeltpersoner. Selv om de aldri så oppriktig tror at de kan fortolke Bibelen. Av den grunn vil en ikke kunne forstå Bibelen på rette måte hvis en ikke er klar over at Jehova har en organisasjon på jorden. Ja, forstår du det? Er du med? Det er en kriminelt det som står her. Det er ja, en hån, et hån mot Gud. For Bibelen er ikke gitt til en organisasjon som de mener i Brooklyn er det styrende råd. Bibelen er gitt til deg og meg. Og som det står her, Bibelen er ikke gitt til enkeltpersoner. Selv om de aldri så oppriktig tror at de kan fortolke Bibelen. Jo, Bibelen sier at når du tar imot Jesus som din frelser, og den hellige ånd kommer i deg, og du blir rettferdiggjort og født på ny, og du blir en ny skapning, og når du da leser Bibelen, og om du befinner deg på Nordpolen, på Sydpolen, eller i Kina, eller på steppene et eller annet isolert sted, så kommer den hellige ånd og underviser deg, slik som han har gjort med Jelly og meg. Ja, så Bibelen sier at Gud sendte den hellige ånd for å undervise oss, og for å peke på Jesus som verdens frelser. Jeg kommer med enda et sitat til. Hold deg fast på din stol. Men Jehova Gud har frambrakt sin synlige organisasjon, sin tro og kloke tjener, som består av åndssalvede mennesker, for å hjelpe de kristne i alle nasjoner til å forstå Bibelen og anvende den på rette måte i sitt liv. Hvis vi ikke står i kontakt med denne kanal for meddelelse som Gud bruker, vil vi ikke gjøre framskritt på livets vei, uansett hvor mye vi leser i Bibelen. Skal jeg gjenta det? Eller har du fått det med? Så, hvis vi ikke står i kontakt med denne kanal for meddelelse, altså, hva mener de med denne kanal for meddelelse? Jo, det styrende råd i Brooklyn blir også kalt, nemlig, sin tro og kloke tjener. Og det er et ord som er tatt fra Matteus, det 24. kapittel og vers 45. For Matteus 24 snakker om, de spør Jesus, hva er tegnet på, ditt, på verdens ende og på ditt komme? Ditt nerve, eller ditt parousia på gresk. Og så nevner Jesus en del hendelser som skal skje. Rike mot rike, nasjon mot nasjon, falske messiaser, og pester og jordskjelv. Og så har mange sekter, de har forklart disse hendelser som tegn at Jesus er kommet igjen. Men ordet tegn på gresk